Postmann Pat! Postmann Pat! Postmann Pat, han en mongo. Få på plass en våpenembargo. Han en kuksopp, kuksopp, kuksopp. Postmann Pat en kuk. Postmann Pat en kuk. Kukhode! Spær ham inne for faen. Kuk! Kuk, gjør meg kreftsjuk. Kreftsjuk, kuk! Lukter bæsj. Bæsjer på undulaten din. Den som var så fin. Ja, importert ifra Benin. Nå må den brennes med bensin. Ha en god mongodag, Kurt Utblåsbæsj. Jeg heter Hilmar Utblåsbæsj. Jeg har bare en tilbakestående tvilling. Jeg har vorter i skrittet. Nei, nå må jeg få levert denne brevbomben. Du sent for siste gang, Pat. Du har spark... Nei, kuk i kano er det vår godeste Mathilde Forudsen. Trivelig som alltid, du. Ja, gleder du deg til mongoseremonien, eller? Ja, det er min yndlingshøytidsdag etter 9. april. Uff, det er noen folk som er alt for opptatt av april snart. God morgen, ærede medmennesker. Dårlig ettermiddag, et blærete undermenneske. Pat! Nå kjenner jeg at det siler i kølla. Jeg er sugen på litt annet. Pat! Få øynene dine bort ifra den seige svettereven til Mathilde Forudsen og hør litt på meg. Jeg håper du liker tanken på å gå på NAV, for du har sparken. Ja, ja. Da får jeg selge huset og flytte hjem til foreldrene dine, da. Eller vent, jeg har en idé. Jeg håper den ideen er selvmord. Gå fremdeles med bleier, du, Megabit. Hold kjeft! Jeg liker å bæsje på meg, ok? Er det noe du skal stikke den kukaktige nesen din oppi? Nei, Gud forbi. Neida, jeg har en idé. Nå som jeg ikke lenger er postmann, så kan jeg alltid bli barneskolelærer. Hei, stålkuk! Jeg skal bli barneskolelærer! Ikke faen om de får være i nærheten av barnet etter det beslaget jeg gjorde hjemme hos dem i går. Her er vi første klasse, ja, med masse drittunger, samt Heine. Altså avdøde Hennings tvillingbror, som må gå om igjen fordi at han er så tilbakestående. Hei, Pat. Heine gleder seg til mongoseremonien. Der ga du meg en idé, faktisk. Alle sammen, kom dere inn i bilen min. Jeg er forresten den nye læreren deres. Jippie, vi skal hatt jobb gratis. Nei, vi skal på utflukt. Vi skal nemlig lære litt historie, og da må vi innom huset til general Paul von Hindenkuk. Meningen med livet, med livet, ja, si det. Ofte, han er stygg, og en skikkelig rytter. Ikke vær en bøllemann, ellers får du smake køllemann. Ha, nei, du er alt for ussel til å komme med et ussel. Han er stygg, så stygg, og ser ut som en kuk. Han gjør meg så syk at jeg må brenne. Da er vi fremme. Heine er kjempespent. Hva behager? Man kan ikke ha sivilister på disse trakter. Vi vil lære om mongoseremonien. Nei, du, gjem deg. Å, fanden. I all verden driver general og puler underlivsvask.com. Det har jeg også gjort. Jeg og general Hindenkuk er eskimo-brødre. Heine vil vite hvorfor vi feirer mongoseremonien. Ja, det er for å feire de oppegående folkenes avgjørende seier over de mongolide i den store mongokrigen i 1815. Men for å vise våre humane verdier, lar vi mongoene leve i vårt samfunn, riktig nok som annenrangs borgere. Er du ikke takknemlig, Heine? Ja, det var kjempesnilt av dere. Men vi må aldri ta vår militære overlegenhet for gitt. Om ikke mongoene deler vår intelligens, så er de i alle fall grusomt uforutsigbare. De infiltrerer alle samfunnslag og sprer kaos over en lav sko. Ja, ja, ja. Vi får komme oss tilbake, drittunger og mongoer. Ellers går vi glipp av seremonien. Hva sier de til en knipetangmanøver i sump-landskapet deres, fru.com? Jeg likte måten du førte blitzkrig mot fiseringen min i går kveld. Nå er det helt dårlig. Hei, lørlig, blinde hårlig, ramdyr hårlig, hårlig. Hva faen er du prøver å si, din mongo? Fuck deg, Megabits, jeg har fått meg en ny jobb.
Nei, ikke faen om du får være i nærheten av barnen din, bavian-kuk! Nei, hva i steik er dette her? Korea, det siste jeg husker er at jeg hørte på Pink Floyd og så Alice i eventyrene. Ha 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 ha! Kukebart har spist syre igjen! Ta denne lappen, Birk-Viggo. Min glede er ditt forpulte kukvittetryne. Ta den og putt den i rumpen, Heine. Heine vil lese. Heine får tilbakestående til å lese. Skal vi lynsje han, folkens? Rolig nå, Trym. Det får vente til neste mongokrig. Jeg ringer deg når jeg vil bli rev, hulpet. Åh, søren, nå bæsjer det på meg. Mongo-seremoni, juhu, juhu. Er det noen som vil ha rødvin med analblødning? Er det noen som vil ha muffins med AIDS? Heine gleder seg. Livet gir ikke mye mening. Altså, jeg skjønner ikke. Muffin er jo ikke noe sånn. Det er drøyre. Hver dag, ja. Hei, forferdelig. Hei, elskling. Jeg har fått sparken. Skål for det. Hvilken forpult mongo har puttet potet i eksoskuken til politikukbilen min? Jeg må ringe min bartløse bror og kollega som bor i Teletubbidalen.